Ja, det er begynt å komme inn litt studenter, så jeg tror vi bare starter sakte, men sikkert. Da må vi bare si velkommen til deg da, på skikkelig, Hilde. Du jobber altså i April PR, så du må si litt om hva det er for noe etter hvert. Og der er du seniorrådgiver. Og du skal da si litt om veien ut i dette her, ja, omskiftelige arbeidslivet. Det er jo et arbeidsliv i forandring, og jeg lurer på om du nevner det så vidt på, vet ikke om du har LinkedIn eller hva det var, at det er kanskje noe du karakteriserer som et arbeidsliv i krise, i hvert fall i en sånn unntakstilstand. I tillegg til å jobbe i april, så er du PR-sjef i Oda-nettverket, så det er jo spennende å høre litt om det, altså likestilling og mangfold i teknologibransjen. Og så har du jo jobba i for ei masse forskjellige firma og selskap, og det er vel bare nok å gjøre et lite søk på nettet, så ser en det at du har vært involvert i ganske mange, ja, firma, byrå og kampanjer, ikke minst, som kanskje folk kjenner igjen, hvis dette det blir nevnt, da. Ja, så velkommen til deg i hvert fall, skal du være. Ja, takk. Det var veldig kjekt å være med. Vi snakka jo litt nå om at du gikk ut ifra medielinja for å være noe få. Det er ikke, ja, det er kanskje begynt å bli noen år siden. Var det 2013, hva du sa? Nei, 17. Ja, 17. 17, ja, unnskyld. Ja. Og så Hedda, det som var 13. Ja. Og så tar du også nå en mastergrad i teoretisk journalistikk ved Universitetet i Oslo ved siden av. Ja, det stemmer. Det var jo, altså masteren var jo litt tilfeldig nesten. Det covid kom som i mars 2020, og jeg tenkte her må jeg, hvis alt går dunken og konkurs, så må jeg i hvert fall ha et studielån som kan dekke litt av huslånet mitt. Så da søkte jeg litt på masteret, og så ble det jo veldig travelt heldigvis for oss i byrået. Så da hadde jeg glemt ut til jeg plutselig fikk mail fra Universitetet i Oslo, så ønsket jeg velkommen til master i journalistikk. Og så var det jo fjernundervisning, så jeg kunne jo sitte på jobb og være med på undervisning på Teams. Så da fikk jeg faktisk tatt de to årene med fag mens jeg jobber 100%. Og så er det den oppgaven da som er Ja. litt vanskeligere å komme i mål med, men jeg jobber på. Absolutt. Ja, den masteroppgaven, den er Og så går tida, og så kan problemstillingen forandre seg litt, og en finner mer stoff, mer og mer stoff som skulle ha vært belyst, og det er litt sånn, da. Ja, men du, etter du slutta i 2017 i Volda, så eller skal vi starte med hva du hadde i praksis? Du hadde jo praksis i forbindelse med bachelorutdanninga di. Kan du si litt om det? Ja, og jeg kan må nesten begynne året før det, fordi når alle dro på utveksling, eller mange drar på utveksling, så putta jeg noen andre tidligere studiepoeng inn i bacheloren min, som gjorde at jeg fikk våren fri. Så da flytta jeg til Oslo den våren, eller den vinteren, da, januar, og begynte å jobbe i mitt første byrå, som heter Isobar på den tida. Så jeg var der i 9 måneder, da. Mens andre var på utveksling, så kom jeg tilbake igjen i august. Og det ligger under det som heter Dentsu Aegis, som et stort nettverk av byråer. Så det var jo min første sånn inngang inn i byråverden. Og da kom jeg inn der, og så gikk det 2 uker. Så var det allmøte, og dette er definisjonen på masseoppsigelse. Og så sa de opp halve byrået den dagen. Så det ble en interessant og bratt læringskurve for meg. Fordi de trengte jo ikke å si opp internen. Og jeg kosta ingenting. Så da plutselig, etter 2 uker i arbeidslivet, så fikk jeg hovedansvar for Coca-Cola Company sine sosiale medier i Norge. Og Norwegian og Sparkjøp. Altså det var masse. Ja, store merkevarer og stort ansvar fra dag én. I tillegg så de skulle begynne å satse på PR. Så da var det òg bare å lære seg det, for plutselig ble jeg alt mulig personen her. Og det var kul, altså det var en grusom opplevelse, for det var jo folk som måtte miste jobben sin. Men jeg lærte jo ganske mye om oss, hva Nav kan gjøre for deg og sånn. Jeg bare ble med på alle møtene deres, jeg, for jeg tenkte dette er læring. Og så kom jeg jo tilbake og valgte å skrive om krisekommunikasjon ved nedbemanning som bacheloroppgaven min.
Så kanskje var litt inspirert på den opplevelsen der. Og der var det mye som kunne vært gjort annerledes med litt bedre kommunikasjon fra ledelsen, tror jeg. Ja. Så kom jeg jo tilbake da til Volda og tok tredjeåret. Skal jeg fortsette å fortelle? Ja. Men ja, vi kom tilbake, tok tredjeåret, og da skulle vi jo ha praksisperioden. Og da visste jeg at jeg ville til Oslo, jeg visste jeg ville tilbake i byrå, men jeg ville så langt vekk fra sosiale medier som jeg kunne komme, egentlig. Selv om det var gøy, og det var spennende, det var en god start på karrieren sånn sett, så ble jeg så sprø av at det var så egentlig lite måling og strategi. Jeg var sånn, ja, jeg legger ut disse greiene på Facebook, på Coca-Cola eller Snapchat eller noe sånt, men selger de mer, eller får de bedre ansatte av dette, eller hva flytter det på en måte? Jeg bare følte jeg satt og pushet ut ting som ikke hadde noe å si, egentlig. Og det er jo en del av merkevarebygging, selvfølgelig, men det var, vi satt så langt unna det, så jeg var sånn, nei, jeg må gå et sted der folk går med dress, for da kan de sikkert masse ting om strategi. Så da gikk jeg til et veldig sånn corporate byrå som heter Gambit Hill & Knowlton, som jobbet mye mer med selskapsstrategi og samfunnskontakt og samfunnskommunikasjon og sånn. Og begynte der da som i praksisperioden og fikk tilbud om å fortsette når den var over. Ja, det er veldig bra. Så da var du på Gambit Hill & Knowlton da hele perioden, var ikke du det? Jo, hele perioden, og så fortsatte jeg, da var det nesten to år til sammen, tror jeg. Ja, nettopp. Ja. Det er jo litt forskjell på disse her kundene til disse ulike byråer, da. Og vi var jo veldig pompøse når vi skrev at det var spørsmål om arbeidslivet i medie- og kulturindustrien, da. Det er litt sånn medievitenskapelig begrep, kanskje, da. Men veldig mange av de kundene som du er vår borti, det er jo kanskje underholdningsbransje, kulturbransje og sånne ting, eller hva du sier? Nei, altså, veldig lite av det er det, egentlig. Og det som en gjør for de store merkevarene er ofte det som er minst interessant i min mening, da. Altså, de som har størst logoer og har mest kjennskap er jo de som er mest forsiktige, og det er de som styres mest fra landet de er fra, altså USA, Kina, Sør-Korea og så videre. Så hvor mer kjente de er, hvor ofte kjedeligere er det å jobbe med, egentlig, for min del da. Så jeg har jobbet absolutt mest med offentlige og statlige etater, og liksom veldig mye industri, teknologi, den type ting. Og det har vært fordi jeg har fått interesse for det også. Altså, det jeg plutselig fant ut var jo at strøm og kraftproduksjon var det mest spennende i hele verden. Og det tror jeg ikke jeg hadde tenkt når jeg gikk inn i dette. Da var det jo mer sånn, å, spennende å jobbe med kanskje operan, eller med noen som lager film, eller liksom jobbe med den biten av det. Men det er ofte veldig teknisk og bare sånn masse produksjon. I min erfaring. Det er ikke alle sin erfaring. Så du ser på deg selv som en del av kulturindustrien, selv du jobber med veldig mye med å lage film og reklame? Jeg lager jo ikke reklame, da, for å være litt teknisk på det. Jeg ser ikke på meg selv som en del av kulturindustrien i det hele tatt. Men som kommunikasjon og PR. Kanskje litt innen medie, men det setter jeg jo litt inn i journalistikk, da. Men dette er jo en debatt med, og jeg har, så er hvor går skillene mellom PR, kommunikasjon, markedsføring og så videre. Så min veldig enkle inndeling er jo at jeg jobber med fortjent oppmerksomhet. Ingenting som er betalt. Så det er ingenting annonsering, det er ingenting TV-reklame, content marketing, gjør ikke det, men sørger for at de fortjener å få oppmerksomhet, da, gjerne via media eller andre måter. Ja, flott. Ja, flott. Ja, det er jo kanskje det som er mest tillitsvekkende også, det er den type kommunikasjon. Ja, jeg liker ikke hvorfor du tror det. Ja. Og så har du arbeidet med gjennom pandemien. Det har vært en del du har holdt på med pandemikommunikasjon, eller stemmer det? Eller? Ja, det stemmer.
Det var når jeg jobbet i Dynamo, som jobbet veldig mye med offentlige kunder. Og da fikk vi FHI som kunde, egentlig smekk i, midt i pandemien. Og da, en av våre, vi hadde to hovedoppdrag. Den ene var å få folk til å fortsette å overholde reglene, egentlig. Vi var, jobbet med å få folk til å, altså i minoriteter og til å få med seg hva som foregikk. Så ikke bare på norsk, men vi holdt vel på nesten 30 språk. Og så var det en kjempeutfordring som var å få folk til å laste ned smittestopp-appen nummer to. Etter en helt katastrofal lansering av første appen. Så det var ganske, det var en interessant, vanskelig utfordring faglig. Så da fikk jeg ansvaret for alt språklig som skulle skje i den appen, og hva liksom, kommunikasjonsgrep og liksom, all kommunikasjon som skjedde på nettsidene om den appen, og hvordan den ble bygd opp, og liksom, så han lagt til Q&As, både til politikere, til media, til nettsidene, til alt egentlig, for å samle det språket, for å unngå mer forvirringer, men også å liksom, trygge at dette var noe annet enn den første da. Og da måtte en da lage karakteristikker som gjør at det publikum oppfatter, eller at, at innbyggeren oppfatter at dette her er den som den skal bruke, den som virker og så videre. Jeg husker godt denne episoden der da. Hvordan er det å jobbe for, på oppdrag for FHI for eksempel, Folkehelseinstituttet? Det er jo en kjempeflott, altså det var, nå er han vel ferdig da, men han, det var en fantastisk talsperson der. Han måtte jo si omtrent det samme som du skrev knyttet til den nye appen og pandemiinformasjon. Hvordan var det å jobbe med FHI? På det første, så, altså, det var en utrolig spennende utfordring faglig sett å få, og så var de så sinnssykt flinke i kommunikasjonsfaget, så det var veldig inspirerende også, å møte en så flink gjeng som skjønte norsk befolkning og skjønte hva liksom, god kommunikasjon er. Så det var jo veldig, veldig lærerikt for min del. Og så var det interessant å se, fordi på noe som en app da, jeg er veldig glad i å måle ting, så en app ser jo time for time hvor mange som laster ned. Så da kommer jo å følge tiltakene vi gjorde, og øke det nedlastinger, eller liksom, så vi kunne raskt gå inn og endre da. Så da ble det jo kjørt, altså deler av Dynamo var jo reklamebyrå, så de kjørte annonsering, det var utendørsreklame, og så videre. Så det tikket liksom inn noen nedlastninger her og der, og så fikk vi Nakstad til å si det på en pressekonferanse. Og da, sånn, det var helt utrolig å se hvordan det var det eneste, ja, jeg tror det var 800 000 nedlastinger etter den pressekonferansen. Etter man hadde slitt med å få et par tusen til dagen, kanskje, for folk var så negative til det. Så det, ja, fortjent oppmerksomhet funker til sitt i hvert fall. Ja, hvordan, det er klart at da ser vi veldig godt forskjellen på hva det var som var betalt innhold, og da som du sier, det er jo det som er reklame, og hva det er som er det fortjent innholdet som dere arbeider med, både på innhold i appen, men også medieomtale, også i tillegg pressekonferanser til Nakstad. Hvordan samarbeider du med kommunikasjonsavdelingen på FHI om innholdet her? Nei, for vår del, eller innholdet, altså i pressekonferansen, det var jo egentlig en pressekonferanse om noe annet. Vi ba jo bare på våre knær, om han, kan du please bare nevne han? Så jeg tror det var faktisk bare en setning der, som var sånn, forresten, husk å laste ned smittestopp 2, liksom. Og det var alt som skulle til. Så sånn sett var jo jeg langt unna han da, i det jeg gjorde. Han hadde nok andre ting å ta seg til. Men da er det jo fantastisk å se samspillet da, for det funker jo veldig godt med at han sier det, og så etterpå så får du en annonse, last ned appen her, og det samspillet der er jo, funker jo veldig bra. Det er bra. Han er en veldig fin talsperson. Men da vet vi på en måte litt om hva arbeidsoppgaver du har hatt, og hvordan du jobber, og hvem du jobber på en måte i lag med og sånn. Men kan du si litt om så var det disse tipsa og råda for å komme dit, altså tips og råd til å komme seg ut i arbeidslivet, eller til å gå ifra
å være en uteksaminerende student, en er student ut for eksamen, skal sette og skrive CV og så videre. Altså, hva enda skal vi begynne på i alt dette her? Oh, godt spørsmål. Jeg kan jo snakke litt om det, som jeg sa da, så var et marked i krise da. Og det er jo det som er interessant med byråverden, sånn sett, er jo at vi fyller markedskonjunktur ganske nøyaktig. Hvis økonomien går bra, så går det bra hos oss. Hvis den går ned, så går det helt ræva med oss også. Så det er nesten en til en. Så vi ser jo, det begynte spesielt i fjor. Og da er det reklame som ryker først. Fordi at hvis budsjettet blir stramt, så skal du ikke på TV, og da skal du ikke på utendørs. Da kutter du der. Og så beveger det seg nedover gjerne til design, og så er det markedsføring. Og sånn sett så ligger jo PR ofte litt tryggere, fordi at en må kommunisere uansett. Det er jo en del billigere enn den millionen som skal på TV, for TV. Men også selvfølgelig hvis du er i krise, så er kommunikasjonsbehovet ditt kanskje enda større, eller for å få hjelp til det er kanskje enda større. Ja. Men vi ser jo nå at disse legendariske byråhusene, både store og små, går konkurs nå. Og nesten alle byråene som jeg kjenner til i hvert fall, har tilbudt sluttpakke eller permittere folk, eller har folk generelt ute i permisjon, 50% og så videre. Så det er jo ja, mange med ledig jobb plutselig. Når byrået jeg jobbet i frem til vinteren i fjor, gikk jo konkurs nå i sommer også, så etter Dynamo, holdt på i 25 år. Ja. Så det er jo trist å se. Og det gjelder jo store, Trigger og Try og Gelmøyden Kise har inntrykk av å permittere eller er i ferd med å gjøre det. Så, og da blir det jo også større kniving av de folk som kanskje alltid har tenkt å jobbe i byrå, plutselig begynner å se på statlige jobber og lyst på litt trygghet. Så det blir jo definitivt en større konkurranse for de jobbene. Mm. Men det en kan se da, eller dette er igjen mine observasjoner, men en grunn til at mange går konkurs eller sliter er jo fordi de ikke har klart å omstille seg til den nye digitale hverdagen. Det har vært helt sinnssykt tregt i denne bransjen, spesielt i reklame, kun TV, kun utendørsreklame, og så bare sånn, åja, TikTok. Ja, det, ja, vi tar den reklamefilmen vår og putter den på TikTok, og det går jo ikke selvfølgelig. Sånn sett så har jo unge en sjanse her, både fordi at det er billigere ressurser for byråene, altså det går ikke ut med millionlønn fra første arbeidsår. Og så er det jo også at det kan dette med å forstå de digitale flatene på en helt annen måte, så eldre reklamefolk ikke klarer å sette seg inn i. Hva som er fordeler og bakdeler med å være helt unge, altså være nyuteksaminerte når du jobber i byrå, sånn som du gjør? Hva er fordelen og bakdelen med å være helt nye og unge? Altså, fordelen er jo at du ikke har økonomisk ansvar. Du kan jo bare... altså, min erfaring er i hvert fall at det er sinnssykt åpent. Folk er vant med å ha unge folk her, og at nå skal du lære å kaste deg inn i alt mulig, om det er sånn, nå skal du være med på en krisesimulering med det selskapet, eller medietrening av den topplederen, så får du bli med på veldig mye kult, i hvert fall hvis du tør å spørre og si at du har lyst til det. Så du får prøvd ut mye forskjellig, fordi at det er så utrolig ulike styrker folk har. Altså bakgrunnen din er veldig viktig når du kommer inn i et byrå. Hvis du har jobbet som fisker i oppveksten din, så kan det plutselig være en kjempefordel for det byrået. Men så må vi teste litt sånn, hva liker du, hva er du god til? Noen bare finner ut skrivingen min greier, og så havner de litt inn i et sånt skrivespor. Eller du er flink til å ta bilder. Typisk byråer mangler folk som kan ta bilder, litt sånn skomakernes barn, så havner du inn i det. Så det er jo fordelen, er at du kan, så lenge du spør og hvor lenge du tør, så kan du bli inn på nesten alt mulig. Og er veldig glad, folk i byrået blir veldig glad for å slenge deg ut i alt mulig, og stå på scenen hvis du vil det, eller liksom, ja, finn på noe gøy på en måte, eller kom med noe nytt fagere, fortell om bachelorgraden din, men så lenge det er, du er flink til å liksom legge det frem på en interessant måte også, da. Men en må jo tørre å ta plass. Det er nok det jeg ser at studenter flest sliter med. Okay. Eller unge, mener jeg. Altså liksom tørre å ta plass og vise seg.
fram. Og det kan være det kanskje da eventuelt noe som kanskje en bakdel eller noe som man må jobbe litt med da, tenker du? Ja, det tenker jeg også. Og det å bare si ja, selv om du kan si ja, jeg vet ikke hvordan jeg gjør det, men jeg prøver. Det er det beste jeg kan gjøre. Så bakdelen er nok at mange tror at de må kunne mer enn de gjør, og derfor har ikke de selvtilliten som de kanskje burde hatt, egentlig. Og bakdelen er også at du må være den som passer på deg selv. Altså, det er byråverden kan også være litt hard for mange, spesielt hvis du ikke er flink til å sette dine egne grenser, så blir bedt om å jobbe alt for mye, blir bedt om å bare gjøre kjipe oppgaver, og så videre. Det er jo en risiko i alle yrker der du er ung, egentlig, men i byrå så er det jo lite, sånn, det er ganske lite oversikt, så du må passe på deg selv, sette dine egne grenser. Hvor mye av dette skal en skrive inn i CV-en da? For skal CV-en, sånn som du ser det, skal CV-en være slik at der skriver du din formelle kompetanse, eller der skriver du det du faktisk kan bevise at du er ferdighet til å kunne utføre, eller skal en skrive også litt om interesse og sånn og i søknader eller i brev og motivasjonsbrev? CV-en er jo bare full et standard oppsett, vil jeg si. Så det som du tenker er sånn veldig vanlig, skrive opp hva du kan. Det er utdannelse, det er yrkeserfaring, og under det så kan du skrive noen få punkter om hva du har gjort i de ulike yrkene. Så liksom, hvis du hadde ansvar for noe, hvis du var med og gjennomførte en kampanje for eksempel, bare sånn små ting som du tror er det du vil skryte mest av der, kanskje. Men hold dem ganske enkel. Jeg får en del CV'er som er veldig grafisk utført, og det gjør meg helt sprø. Fordi, for at du sitter kanskje blar gjennom 50 CV'er, og hvis alle har forskjellig format, så blir jeg jo helt gal. Og hvis det står sånn i grafisk oppsetning, sånn 93% flink i Photoshop, så jeg bare sånn, jeg vet ikke hva det betyr, og jeg orker ikke å finne ut av det, fordi dette er den 47. jeg ser gjennom, liksom. Så der vil jeg bare sånn, gjør det så enkelt som mulig å skjønne den. Du trenger ikke, med mindre du søker en grafisk jobb, så, eller skal bli kreatør, og det blir du jo gjerne ikke hvis du har gått PR, så bare hold det veldig enkelt for leseren sin del. Også i søknaden, altså skriv mindre enn du tror, og oppsettet jeg er glad i er i hvert fall si hva du kan, og så bevis det. Så jeg er flink til å holde tiden og prosjektlede. For eksempel så holdt jeg et stort prosjekt på høyskolen i Volda, der vi måtte gjøre disse og dette og så videre. Så liksom, løft fram kompetansen din, men bevis han etterpå, for det er veldig sånn, jeg er flink og pliktoppfyllende, og jeg kan dette og dette, og bare sånn, men jeg ser ikke på CV-en din at du har gjort noe om dette. Hvordan, altså, hjelp meg litt med å forstå at du faktisk har kompetansen. Du kan nevne noe om interesser i siste setning, men hvis det ikke er direkte relevant for jobben, så trenger du ikke å si noe særlig om det, egentlig. Jeg vet noen, du må se litt an hvem du søker til også, på en måte. Hva med portefolio eller arbeidsprøve og sånne ting? Er det noe som blir viktigere? Kun hvis jeg spør om det. Ja. Egentlig. Og ikke, du trenger ikke sende karakterer heller. Med mindre du blir bedt om det. Jeg får ofte, av unge får jeg ofte karakterene vedlagt. Og jeg bryr meg ikke om karakterer før jeg ser dem, egentlig. Så det at du sender meg karakterene dine, og du kun har fått seer og der, da blir det jo sånn, hvorfor sender du dette med? Er det liksom sånn, ja, da blir det veldig rart. Så jeg bryr meg ikke om du fikk se og det. Men hvis du sender det som en del av CV-en din, så blir det plutselig sånn, tenker du at dette er veldig bra, eller okay, ja, det blir bare forvirrende. Så ikke send portfolio med mindre du søker en kreativ jobb, altså designer, da må du jo ofte sende portfolio, og arbeidsprøve hvis du blir spurt om det. Hvordan skal jeg skrive en del av det som, altså, hvis den er skrevet oppgave om krisekommunikasjon i Hurtigruten og på seg på fordypningsoppgave, så er det noe som jeg skal omtale i CV-en, eller? Eller i søknaden, en av de. Det kan du gjerne gjøre. Og
hvor mer liksom relevant det hvis du, nå kan jeg jo best byrå da, men hvis du ser at det Hurtigruten også har vært kunde av byrået du skal sende til, så bør du jo absolutt nevne det. Eller hvis du skal til en lignende, en, der det kan oppstå kriser, eller der du, du skal til en lignende bransje som Hurtigruten driver i, så er det jo ekstra relevant. Men liksom bacheloroppgaven din er jo på en måte et av de største arbeidene du har gjort til i dag. Så hvis du klarer å legge den frem på et interessant måte, så kan det telle som et pluss. Pluss at det gir deg noe, et samtalepunkt i intervjuet, der du kan masse om noe. Og det også er lurt, fordi at da har du jo noe du har selvsikkerhet på, og kan fortelle om, som kanskje ikke, i hvert fall jeg ikke har hørt om. Altså jeg kan ikke noe om krisekommunikasjon i Hurtigruten, som du nevner da. Så det kan jo være interessant måte å få fram en fagdiskusjon på intervjuet, i stedet for at det bare er sånn spørsmålsvar, spørsmålsvar. Og så kommer du til, og så nevnte du det med, og så kommer du til da, at den skal kanskje få møte deg, eller møte noen i bedrifter og i organisasjoner. Mm. Hva ser for seg på en kaffeprat og et formelt intervju, og går det an bare å møte, går det an bare å møte opp? Altså, er det for seg på kaffe? Ikke kom utenfor varsel. men i byrået så driver vi jo med kaffeprater og ikke så mye intervjuer. Men det er veldig sjelden at byrået legger ut en stilling ledig. Så der kan du kan bare sende CV'en din til masse byråer og si hei, jeg ser hva dere driver med i Trigger, har fulgt dere lenge og synes dette er interessant, jeg er nyutdannet, kan jeg komme på kaffe og se hvordan, om det er mulig, om dere har noen muligheter, eller om jeg kan lære noe for deg, eller hvordan du vil legge det frem da. Da er det, det er godt hva du får, nei, men jeg tror ikke det er fordi at de ikke er interessert, men det er fordi han har for mye å gjøre, eller du har bommet litt på hvem du sendte han til, så det kan du også spørre, eller er det noen andre stokk jeg heller skal spørre om dette, så kan du bare, åh ja, jeg sender han videre, det blir alt, liksom. Men jeg sier ja til alle kaffeprater som unge eller gamle spør meg om, fordi at det er interessant for meg også å møte nyutdannet, og hvordan er utdanningen nå, hva lærer dere, og liksom sånn da. Så, og da får du den, ja, men du kan gjerne komme på en kaffe, og det er et intervju. Men det er veldig uformelt, men det er, du bare tenker på det som et intervju. Og det betyr ikke at det er strengt eller formelt, men at det tar med den beste siden din, og kommer presis, og har litt selvtillit. Mm. Men dette kan jo tyde på at det, at det med å ha et nettverk eller vite om hva en skal ta kontakt, det begynte å bli ganske viktig da. Ja, det er viktig, men du kan også sende til byråleder, ja. Eller til eller en lederen for den avdelingen du tror du passer inn i, eller liksom, ja. Så det er, i alle byråene jeg har jobbet i, så har lederen mine fått masse sånne mailer, og sier, hvis de synes det ser interessant ut og relevant ut, så sier de gjerne ja. Eller spør om jeg vil gå for dem. Ja. Og så, hva slags samtaler du bruker å ha da med folk som kommer på en sånn kaffeprat eller kommer til kontakt? Hva er det du lurer på? Liksom? Hva er det du vil få ut av en sånn person? Det jeg i hvert fall fisker etter, og jeg har ansatt ganske mye til byrået, i hvert fall å hjelpe kunder og med ansatte, det er ikke hvor mye du kan. Altså det er viktig at du kan grunntingene. Jeg vil vite, er du flink å skrive? Jeg føler det kommer du å høre resten av livet, holdt det på å si. Men kan du skrive? Og da kan du i hvert fall si, jeg er veldig glad i å skrive. Selv om du ikke har kjempeselt litt på det, så kan du si at du er veldig glad i det. Hva andre ting, sånne, er du flink til å ta bilder? Er du flink til noen av de tingene? Ikke at du kan alt vi skal gjøre fra før av. Men det jeg er veldig ute til er jo, har du evnen til å reflektere? Fordi at det er mange som kommer og kan mye, men det er så tekniske, for eksempel at de ikke klarer å ta en, håper jeg, en utfordring og reflektere rundt den. Så for eksempel, siste gang vi så etter en intern, som enten var i studie eller nyutdannet i høst. Og da intervjuet jeg veldig mange folk, for jeg var interessant. Det var første gang vi skulle interne, jeg var litt usikker på hva man var ute, rett og slett, hva type person vi skulle ha. Og da var det veldig mange med enten designbakgrunn eller markedsføringsbakgrunn, altså utdannelse, som søkte. Og et spørsmål jeg stilte nesten alle var,
Jeg synes det veldig kult at du søkte oss, men hvordan, hva tenker du om at du har en utdannelse i markedsføring, og det vi holder på med kun PR? Ja. Og det et sånn, jeg forventer ikke at det skal komme, det et vanskelig spørsmål, sånn som jeg sa i starten, hva det, driver du med reklame, hva reklame og sånn. Men ja. Da var det veldig stor forskjell på de som kom med et veldig skråsikker svar, og tok veldig feil, eller liksom sånn, eller de som sa, det har jeg ikke tenkt på før, og det har jeg egentlig ikke reflektert over, men når du sier det på den måten, og så bare sa, bare at de klarer å tenke over det jeg spør dem om, og det er mye bedre å si, det vet jeg ikke, men det var interessant, enn å si, ja, men reklame er reklame, eller liksom, det er stor forskjell på, det viser mye om hva slags person de er da, at de evner å reflektere, for det er veldig mye det vi gjør. Vi får en problemstilling, og så må vi tenke, vi har veldig sjelden svar på forkant, for det kan være så sinnssykt mye forskjellig. Og da må du kunne tenke kritisk og tenke deg litt om for å løse det. I studentene som går ut nå, de skal... og er ute i ekstern praksis nå, de skal levere en sånn refleksjonsoppgave, og de skal reflektere over de arbeidsoppgavene de gjennomfører på praksisen, og hvordan det forholder seg til egne ferdigheter og egne kunnskaper. Da. Mm. Noe du tror vil være nyttig for studentene å være litt sånn selvbevisst på, og reflektere over egne ferdigheter og sånn? Ja, det tror jeg jo. Og jeg tror en av de... er jo om du er veldig kritisk til dine egne ferdigheter, er jo nyttig å få med seg, fordi at det, den der fake it to the make it, den funker som bare det, og liksom, hvis du sier du er interessert i noe, selv om du ikke kan om noe om du får før av, så er folk like at andre er ja-folk. Så det er jo en tilbakemelding jeg har fått veldig mye, er at når noen spør om hjelp, så sier jeg kan gjøre det, aldri gjort det før, men jeg kan google det. Ja. Og så kan jeg finne ut av det. Og det setter alle pris på. For da er det i hvert fall sagt at du kan hjelpe, på en måte. Og det å liksom være en ja-person og ikke være for kritisk mot dine egne evner, det er pippi all the way. Det har jeg ikke gjort før, men det får jeg sikkert til. Ja, ja. Og når du da begynner å reflektere litt over egne ferdigheter, egne skills, så kanskje kommer også interessene fram. At du da klarer også da å reflektere over hva du kanskje er interessert i. Og kan det være med på å styre det i retning av en viss arbeidsplass? Det tror jeg. For veldig mange som går inn i dette yrket har mange interesser. Det er en generelt nysgjerrig folk, har jeg inntrykk av i hvert fall. Og da, men å se hva jeg liker å gjøre, det betyr ofte at du er flink til det også. Ja. Og det kan også styre deg i retning av hva du bør gjøre mer av. Og så kan jo det være, jeg liker strategijobbing, men jeg er 20 år, og det er veldig vanskelig å få jobbe med det. Men da må du liksom, da kan du begynne å snakke om at du er interessert i det. Og da har ofte folk, hvis de er ordentlige, da, lyst til å hjelpe deg frem med det. Ja, men du kan jo være med og se hvordan jeg gjør det i dag, på en måte. Og da, sånn begynner du det da. Så gå etter det du liker og det du får gode tilbakemeldinger på, og så tro på de. Fordi i hvert fall i byråverden så får du ikke skrøyt for å prøve, dessverre. Eller ikke sånn, du får det også. Men liksom, folk strør ikke rundt seg med gode tilbakemeldinger hvis det ikke er godt nok. Du nevnte jo selv at du kanskje valgte noe som var litt langt vekk fra det eget komfortzone da. Mm. Og så plutselig så lærte du det økonomi og salg og dealer med vanskelige folk og alt mulig. Ja. Var det litt det du mener, at jeg må på en måte også prøve å utfordre seg selv, eller? Ja, og det er både og. Jeg anbefaler jo alltid å utfordre deg selv, for det er for det første veldig gøy. Men da må du også ha selvtilliten til å feile i det. Men ja, når jeg skulle velge praksisplass, så valgte jeg jo det som var lengst vekk fra meg. Så var jeg litt sånn, litt små naiv sosialist, så gikk jeg til et byrå som var hardcore corporate. Vi hadde intern valg, og da stemte 90% av byrået partiet Høyre. Altså det var veldig langt vekk fra min bakgrunn. Så det lærte jeg jo helt sinnssykt mye av. Jeg er veldig glad jeg gjorde det, så havnet jeg et sted i midten. Ja. Men da fikk jeg liksom, jeg hadde jo tenkt sånn, jeg er mer kreativ person, jeg er ikke en økonomiperson, jeg er ikke en analyseperson. Mm. Men når jeg gikk inn i det, så fant jeg ut at det var jo det jeg var glad i.
Det var jo det jeg synes nesten var mest spennende, var jo å faktisk se at jeg gjør flytteting, at jeg jobber på bevis, utifra bevismateriale for forskning og så videre, og at den ikke bare liksom flip-flopper gårde og håper, krysser fingrene for at det den gjør har noen effekt. Jeg må huske å nevne det at alle som vil må bare stille et spørsmål I chatten, eller kanskje til og med bare åpne mikrofonen og så stille spørsmål hvis dere lurer på ting. Og Hilde, Hilde er proppfull av masse info, så det bare å stille spørsmål nå når dere kjapt. Vi har bare en sånn 7-8 minutter igjen, så er det folk kanskje tenker over hva jeg kunne stille spørsmål om, så har jeg så lyst til å spørre om, har du fått bruk for liksom MEV, eller medvitenskap, Bourdieu, jeg håper å si, sakner du Idar Flo og maktutredning og sånt. Har du fått bruk for det, makt og medier og disse tingene her? Ja, jeg har et par pensumbøker som ligger I pulten min, de har jeg hatt med meg hele veien. Jeg føler jeg blir veldig sånn upopulær nerd av å si dette, men som jeg sa innledningsvis, så tok jeg tok en bachelor I friår før jeg begynte å studere, så jeg reiste rundt, jeg festet fra meg og sånn, så når jeg skulle begynne å studere, så var alt jeg ville var å lære. Så jeg gikk jo på alle forelesningene, jeg leste jo alt pensum, for jeg synes det var veldig interessant. Men det gjorde jo, altså jeg ser jo at jeg sitter igjen med et helt sinnssykt læringsutbytte, som ikke nødvendigvis alle har det samme, fordi det litt annerledes å være 18-19 enn å være bitt litt eldre og litt mer motivert. Så det jo, altså det husker jo veldig godt at det var sånn frustrasjon over at vi lærte ikke å skrive pressemeldinger og liksom sånne ting. Men det aller, aller viktigste jeg tok med meg var jo at jeg lærte meg å tenke kritisk. Altså det Halvorsen snakket om, så var alltid finn kjernen I problemet. Det jo det jeg bruker hver eneste dag I jobb, altså det jo kjernen, eller alt vi gjør innen kommunikasjon handler om at det, en ikke enig om kjernen I problemet, eller kjernen I hva vi skal gjøre, og da oppstår det masse problemer. Så jeg bruker veldig mye fra medieteorien, og ikke minst for journalistikkfagen også, og spesielt SAI, var det det heter? Ja. Samfunnsforståelse jo grunnmuren I alt jeg gjør egentlig, å forstå hvordan en lov blir til, hvordan politikere funker, uten at jeg jobber ikke med lobbyist med, men at jeg forstår det veldig viktig. Og ikke minst når jeg skal inn I en statlig finansinstitusjon, eller jeg skal inn I en industri som jobber veldig, altså I en pressa, de har mye reguleringer, de er avhengige av staten. Hvis jeg ikke forstår alvoret I det, eller hvordan det henger sammen, så det veldig vanskelig å hjelpe dem på noen god måte. Og da det jo selvfølgelig at de ikke må holde hånda mi og være sånn, jo, fordi nå skal man ha en høring, og det betyr liksom sånn, da har de ikke tid til å bruke meg. Nei, nettopp. Erling, du jo på andre spørsmål. Hedda. Ja, nei, helt andre spørsmål, men sånn når man begynner rett I jobb eller I byrå, liksom, hvor lenge på en måte arbeidsdagen? Hvor mange timer må man på en måte tåle å jobbe I begynnelsen eller resten av livet? godt spørsmål. Det her grensesettingen og det å passe på seg selv kommer inn, rett og slett. Det spørs på byrået, for det første. Isabel, så var det første byrået mitt. Der kunne det være lange dager, men vi hadde det sinnssykt gøy på jobb. Så en grunn til at det var lange dager var fordi vi spilte mye bordtennis etter lunsj. Så da måtte vi jobbe litt lengre. Ellers så kom jeg til Gambit, da, der liksom, hvis jeg gikk klokka 6, så sa kollegaer sånn, skal det gå nå? Og da hadde jeg kommet kanskje 7:30. Og så egentlig var det å finne ut for meg hva som funker for meg. Jeg veldig effektiv når jeg jobber. Så jeg jobber til jeg ferdig. Og noen dager betyr det at jeg jobber 8-4, 9-5, og noen dager så kommer det en krise eller det kommer et eller annet, og da må jeg sitte lenger. Men jeg er ikke en 24-timers arbeider. Det det mange byråer som forventer at du skal være. Men du kan også sette, der må du være flink til å sette dine egne grenser. Og liksom, ja,
hva du tolererer. I begynnelsen må du kanskje jobbe litt mer, men liksom vær flink til å passe på deg selv egentlig. Altså i begge de to første byråene jeg var i, da jeg kom inn som intern, så prøvde de seg på sånn kaffehenting, de prøvde seg på mye rart, og da var jeg fra starten av sinnssykt skarp i tonen, så da ga de seg ganske fort. Og det må man liksom våge å være, fordi at det er ikke så lett i et byrå, spesielt for en leder å ha full oversikt, for det er veldig fritt. Ja, så da må du være flink til å sette egne grenser. Tusen takk. Yes. Veldig kjekt å høre på deg, Hilde. Det er jo utrolig interessant for oss å høre når dere ser litt tilbake og sånt. Da. Men og vi blir jo veldig glad. Det var litt for trygt på sitt hjerte her. Da. Det er klart, vi blir jo litt sånn dratt i mange retninger, for at det er jo helt riktig, sånn som du sier, at vi har jo på en måte lovd studentene at vi også skal være praktiske, ikke sant? Også, men så må man ha refleksjon til også. Det er litt sånn modningsfag, og det er veldig mange som har sagt det samme som deg. Og det er flott at du nevner han Halvorsen, for det er mange som har sagt det, at det, liksom, det tar litt tid før det liksom at du ser at det var nyttig allikevel. Så det er en liksom vanskelig balansegang. Men jeg har et spørsmål inn her også. Og det er mer sånn en verden som vi ikke kjenner så godt til, ikke sant? For vi har jo statlig bevilgning. Men altså, i prinsippet i byrået så må dere tjene hver en krone egentlig. Og da lurer jeg på, ja, når dere får et sånt stort oppdrag, sånn som det med folkehelse, er det på anbud, eller er det på timen, eller helt sånn, er det sikkert det forskjellige, da, men... Ja. Alt som er offentlig i Norge må jo ut på anbud, så lenge det er over 100 000, tror jeg. Og da er det jo spørsmål hvordan anbudet er lagt opp. Enten så ber de ber alltid om timepris, og så tar de den som er billigst. Så da, det gjør jo at hele bransjen kollapser jo, fordi at en må presse seg så sinnssykt ned i pris at det er ikke levelig. Så det er en annen diskusjon. Men, men da får du jo for eksempel... En skal kjøre en selvmordskampanje i hele Vest-Norge. Vi har 2 millioner totalt. Inni der skal vi også ha mediekjøp, som betyr at vi skal kjøpe for eksempel utendørsreklame, TV-reklame, Facebook-annonser, hva enn det er vi anbefaler til slutt. Og så har de en forskjellige ting som skal leveres da. Det vil si at det skal treffe disse målgruppene, eller vi vil ha både noe som er til sykehusene og ut mot befolkningen, eller noe sånt. Så da må han jo for det første vinne det. Da konkurrerer han jo veldig hardt mot andre byråer, og leverer veldig mye arbeid. Og så får han oppdrag, og da må han løse det innenfor det. Veldig interessant, og det er litt så oppfølgingsspørsmål. Dette er jo noe som vi helt sikkert, vi har jo diskutert det, altså litt sånn bestillerkompetanse, eller det du beskriver er jo litt sånn kompetanse til å kunne levere anbud da. Får du inn kandidater fra nyutdannede som kan dette, eller min følelse at de ikke kan det da? Det hadde vært en sinnssyk konkurransefordel hvis du kommer ut i arbeidsmarkedet og sier jeg vet hvordan du leverer anbud. Ja, ja. Det er kjempe ettertraktet. Det er veldig vanskelig. Jo, det er litt vanskelig, egentlig fordi det er veldig uklart, det er mye tolkning, og det er veldig mye forskjellige dokumenter skal leveres og sånne ting, men å ha den kompetansen er veldig verdifull. Ja, det er litt sammenlignbart. Det er jo sånn, det er jo ikke sånn at vi får alle pengene rett inn på konto her, eller det er jo en god del oppdrag da, som leverer, så det vi kjenner oss litt igjen, men dette er kanskje noe som vi må tenke litt på. Det er en veldig tydelig tilbakemelding fra deg der da. Ja. Og ellers er det jo at vi blir invitert inn til pitch. For eksempel Tine sier vi skal ha nytt byrå. Kan dere 5 levere? I stedet for å slippe å få sånn 80 byråer som bare kaster seg over. Eller så kan du gå på nettverket ditt, rett og slett. Hei, liksom sånn, kan jeg få lov til å levere, eller noen forslag til hva vi kan gjøre for dere? Som er liksom cold calling eller nettverksbruk da. Så det er ganske ulike prosesser da. Ja. Tusen takk. Ja. Hvis dere har spørsmål i chat eller noe sånt nå, så er det bare å sende den. Hvis ikke, så begynner vi faktisk å nærme oss. Ja, nå er vi holdt på i mer enn 45 minutter, så det er jo gått utrolig fort, i hvert fall for oss to som kanskje har pratet. Jeg vet ikke hva det er som har hørt på. Jeg håper dere synes det var ok. Jeg
tommel opp ifra det beretter, det er jo, det er jo det har ikke forventet noe annet. Neida, det var fint. Kjempebra, folkens. Hvis det er spørsmål som kommer på etterpå, så er det bare å sende meg en LinkedIn-melding, egentlig. Ja, det er godt. LinkedIn, så svarer jeg det. Det er jo LinkedIn-bruket når vi er i kontakt også. Det er jo det som er så ekkelt. Ja. Så er det vårt sosiale medium som er i arbeidslivet. Men da sier jeg bare tusen hjertelig takk, Hilde, for en veldig kjekk, fin PR-prat på nett. Neste veke så skal Arne Inge Solgaard, han skal snakke om hvordan gjør en god eller gjør en leder til en god talsperson. Altså presstalspersonen, eller pressepersonen, den som er talsperson for organisasjonen din, eller saken din. Hvordan gjør den fyren, den personen god? Det er det han skal snakke om neste veke. Arne, ja, det er superspennende. Ja, det er veldig. Så da må dere kynne dere inn alle sammen, så snakker vi da. Mm. Så får dere håpe dere overlever stormen der ute, alle sammen. Dere får lage en reunion, og alle som har vært med, og så kommer tilbake til Volda. Så, men det var veldig kjekt å se dere. Se det nye mediebygget, og jeg. Ja, det er fint. Det er rett bak her. Ja, jeg ser det. Tusen takk skal dere ha, alle sammen. Og så får dere ha en riktig fin dag før vi... Ha det bra! Ha det bra!